En spalte av grunnstis fungerer veldig bra i terreng der du har litt stigning, og du ønsker å etablere en sti der du vil ha grus til å gå på. Når en sti er slitt, trakkerosjonen har brutt seg gjennom, og du har blottlagde masser sånn som her, så vil jo vattnet komme til, og du får en veldig stor erosjon i selve stitrauet. Og da kan du bygge opp igjen det stitrauet da, med å bruke teknikken spalte av grunnsti. Bredda på stien må være tilpasset etter hvor mye ferdsel du har. Når den jobben er gjort, så begynner vi da å fylle på sidekantene med stein og grave dem ned på sidene. Det er viktig å feste steinene, både sidesteinene og de steinene som du bruker til spalt. Da er det viktig at de blir godt grunnet ned og at du banker stein ved siden av, så de står fast ned i jordmassene. Funksjonen til spalta er at det skal holde på massene, slik at det, hvis det kommer vatten inne høyt opp i stien, så skal vattnet gå ut der så spalte dønder. Det som avgjør hvor vi plasserer ut spaltaen er hvor bratt stien er. Vi må ha tettere mellom spalta når det er en brattere sti. Når du skal samle stein til å bygge en spalta grussti, så er du nødt til å ha sidesteiner som er djupe nok, slik at de går godt ned i jordsmonnet, og så har du steinene som skal etablere spalte med, de må være litt smalere, men de skal også stikke djupt ned i jordsmonnet. Når sidesteinene og spaltsteinene er festet, så skal vi inn med et bærlag. Et bærlag, det er det som bærer ferdsla på stien. Og da bruker vi gjerne pukk til å legge i skelettet på stien. Det som er viktig å tenke på da, det er hva type ferdsel du har. Har du eksempelvis kyr som skal inn på den stien her, så må du ha et tjukkere bærlag som holder vekta av en kyr. Er det vanlige gående som er der, så kan vi ha et tynnere bærlag. Når vi er ferdige med bærlaget, da skal vi legge på grus. Da skal vi bare legge på selve topplaget. Når vi legger på topplaget, så må vi tenke på at vattnet skal renne av stien, og da må vi følge terrenget som stien ligger i og nivellere det av slik at vattnet renner ut til sidene eller ned mot dreneringssystemet som vi har etablert. Den vegetasjonen vi tok vare på når vi traua ut stien, den skal vi nå legge på plass og revegetere langs sidene på stien. Revegeteringen er viktig for å skape et godt visuelt uttrykk, samtidig som det hindrer at vi får erosjon i de blottlagde massene.